Vi må passe på hverandre. Og hva er hverandre? Hva slags ord er det? Det er noe så fint som resiproktpronomen. Det høres jo veldig Det høres nesten ut som medisin eller noe sånt, men det er ikke det. Det er ikke alle språk som har det ordet 'hverandre'. En del språk har det. Men jeg tenkte jeg skulle snakke litt om det, fordi av og til når jeg ser på tekster og sånn, fra våre studenter som mangler det ordet 'hverandre'. Og Da tenkte jeg at da må jeg fortelle litt om det. Så 'Hverandre', det kalles altså resiprokt pronomen. Resiprokt betyr gjensidig. Så det handler om et forhold mellom to eller flere parter. Som på en måte er eh, likt, da. OK? Det er kanskje litt sånn vanskelig å forstå, men du skal få se eksempler etter hvert. Um, hverandre brukes som objekt. F.eks.: Vi snakket med hverandre. Ikke sant? Vi snakket med hverandre. Um, eller det viser da til subjektet etter en pre preposisjon. Ja, når vi kommer inn på sånn subjekt-objekt og sånn, så er det en del som blir sånn. Å, nå klør jeg meg litt i hodet. Men bare følg med. Uh, forholdet mellom to eller flere parter. Det kan jo være to personer, det kan være en gruppe mennesker. F.eks.: De ga hverandre en klem. Nå er det jo lenge siden vi har gitt hverandre en klem, fordi at nå er det bare koronagreier. Men jeg savner dette her. Vi gir hverandre en klem. Det må vi snart komme til. De ga hverandre en klem. Da er det de. Det kan jo godt være tre-fire personer, ikke sant. At de klemte hverandre. De møtte hverandre på fest. Da kan det være en større gruppe. De møtte hverandre på fest, eller kanskje et kjærestepar. 'Hvor møtte dere hverandre?' Jeg kan spørre også. 'Hvor møtte dere hverandre?' Vi møtte hverandre på fest. Eller 'vi sa farvel'. 'Farvel' er en litt sånn formell måte å si ha det på. Vi sa farvel til hverandre etter et kort møte. Så da er det vi, f.eks. jeg og du. Det er jo flertall, ikke sant? To parter. Og da hverandre peker da til Subjektet vi. Ikke sant? Vi sa farvel til Til hvem? Til hverandre. Til meg og til deg. Vi sa det til hverandre. Ja. Så kan også hverandre få en genitiv s. Så hverandre kan også da brukes som hverandres. Da snakker vi om hvem som eier noe, ikke sant? Vi tar hverandres hender. Da er det alle sammen tar hverandres hender. Og danse rundt i ring. ikke sant? Vi tar hverandres hender. Da tar alle hendene til alle andre. <laughs> Holder hender, ikke sant. De tok hverandres jakker. Kanskje de, de hjalp hverandre med, med jakkene. Eller kanskje de lånte jakka til den andre. De tok hverandres jakker. og... Gikk på byen, Så hvis man tar hverandres jakker, så bytter man jakker. Ikke sant? Det er min jakke, da tar du den, og jeg tar din jakke. Vi tar hverandres jakker. De holdt hverandres hender. Det er en vanlig ting å si. Til barna nå må dere holde hverandres hender, sier vi, ikke sant. Damene lånte hverandres sminke. Og pyntet seg til fest. Det betyr at jeg, for hvis det var meg i Inkludert i den gruppa der så lånte jeg sminke av deg. Du lånte litt sminke av meg. ikke sant? Pynta oss og å, med leppestift. 'Å, du har den fine røde leppestiften der. Kan jeg låne den?' Ja. Så damene lånte hverandres sminke og pyntet seg til fest. Nå er det mye av dette her med hverandres. Med å holde hverandres hender og låne hverandres sminke. Alt dette her er jo nå vanskelig i korona. Til vanlig, og nå er jeg, litt sånn, jeg, må si, jeg er litt lei av det 'korona, korona' hele tiden. Så jeg vil også at vi skal prøve å tenke litt på det vanlige livet. Og i det vanlige livet så holder man hverandres hender. I det vanlige livet så gir man hverandre en klem. Og i det vanlige livet så låner man hverandres ting, ikke sant. Så jeg håper etter hvert at vi kan gjøre, gjøre mer av det når koronaen blir ferdig. En gang for alle. Dere, kan dere skrive noen setninger under her i kommentarfeltet? Med hverandre, og også med hverandres. Så får jeg se om dere klarer å bruke hverandre og hverandres på riktig måte. Resiproktpronomen, altså. Det er ikke en medisin. <laughs> ja. OK. Takk for at dere så på videoen, og ta vare på hverandre.